Jeg har ikke engang skriveblokk. Hva faen er det for et sted? Jeg har opprettet en Instagram-bruker som heter Nelly Selger. Og her inne så skal jeg legge opp bilder av alle klær som jeg selger. Som jeg kommer til å selge. I hvert fall laget nå, så skal jeg legge ut alle klærne. Prøve å gjøre det i dag. Og sånn, hvis dere har lyst til å kjøpe noen av de klærne som jeg legger ut, så skriver dere en mail til meg og sier hva slags plagg dere vil ha, og så videre. Og så fungerer det sånn at jeg kommer ikke til å be dere om å vipse, fordi for det første så er det ikke alle som har vips. Og for det andre så vil jeg ikke gi telefonnummeret mitt. Så da kommer jeg til å be dere om å føre over på nettbanken min. Og hvis dere vil ha klærne kjappere, så kan dere gjerne screenshotte at dere har betalt eller overført. Eller så sjekker jeg det. Eller så må jeg oppdatere nettbanken min og sjekke om du har betalt. Og når jeg ser at du har betalt, så sender jeg av gårde klærne. Så yeah, det er basically sånn det fungerer. Men jeg tenker at jeg skal shoute den Instagrammen her på Snapchat. Og så ses vi snart. Roll up my window, don't know where I'm bound. Driving by the river, there's a hole in the ground. Hammered down t-shirt, sticking on my back. Tatt alle bildene som dere nettopp så, og så har jeg lagt ut på Instagram nå og skrevet størrelse og hvor mye jeg skal ha for det, og så videre. Åh, det ble nesten 50 plagg, men jeg vurderer å finne litt mer, pluss litt sånn småtteri av gjenstander og sånn. Så yeah, nå har jeg akkurat satt på poteter, fordi jeg fikk så jævlig lyst på fiskepinner. Og så fant jeg disse to her. Dessert før middag er lov av og til, hvertfall når det er voksen. Og så skal jeg se på Haters Back Off. Yeah. Sånn ser, er det bare håret mitt som ser ut sånn her når jeg tar et strikk? Altså, what is wrong with this hair? I don't understand. Nå så tenkte jeg i hvert fall at jeg skulle stikke en tur på. Først så tenkte jeg sånn der, siden jeg skal selge klær og sånn nå, så må jeg ha papir og pakke dine. Jeg fikk ikke kjøpe sånne store konvolutter på posten. Det blir bare jævlig dyrt for min del. Så egentlig hadde jeg først tenkt meg til Majorstua. Men så tenkte jeg, altså jeg er så redd for disse killeklansene, det er faen ikke kødd engang. Så derfor så tenker jeg at da stikker jeg heller på Coop Extra, som er i, jeg prøver å fikse skoen min hvis dere lurte. Da stikker jeg på Coop Mega for å fikse innpakningspapir, for jeg tror at de har det der, med tanke på at det er en ganske stor butikk. Og jeg håper virkelig at de har innpakningspapir der. Det burde de ha, eller? Se om vi også klarer å fikse oss litt snacks. Jeg fant noen gavepapir her, men jeg vet ikke, var ikke de veldig kjedelige? Frosker. Åh, du skal peise på med et eller annet sånn prinsesse-greier eller noe. Vi synes sånn, vær så god, her har du prinsesse-papir. Vet du hva, vi gjør det. Vi peiser på med en prinsesse. Og en frosk. Og bier og blåster. Blir det bra? Det var liksom bare det som var her.
Vi har sikkert sånn gråpapir eller et eller annet sted også. Det er kanskje lettere, for da får jeg skrivet på. Men da skal vi se om vi finner gråpapir først. Oi, oi. Oi, oi da. Men i helvete. Oi, sånn. Men det her også går sikkert an å skrive på, da. Tror du ikke? Ja, jeg peiser på med to sånne. Det burde holde. Men jeg må ha en spritus. Har du en spritus her? Ja. Det er ekstra step up your game. Man visste ikke hvor det var. De hadde ingen fucking spritus. Nei, men greit. Da får jeg ta en tur innom Kiwi da, se om de har. Nei. De hadde ikke engang skrivesaker. De hadde ikke engang skriveblokk. Hva faen er det her for et sted? Da er jeg hjem igjen. Selvfølgelig var det ingen av stedene som hadde tusj, så jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre. Jeg må finne ut om jeg har tusj i huset eller et eller annet sted, eller en penn eller noe, gjør det beste ut av det. Nå skal jeg i hvert fall drikke litt cola, og så skal jeg se litt. Jeg har to episoder igjen av Haters Back Off, så jeg tenkte jeg skulle se på det nå. Det jeg synes fremdeles er litt rart, altså. Men, så den musikken. Hei, veps. Nå er klokka 20:17, og jeg skal faktisk gå og legge meg nå. Jeg er så jævlig sigen og død at det er ikke mulig. Jeg vet ikke hvorfor. Jeg er sikker på at jeg ikke har gjort en dritt. I dag. Det var veldig mange som hadde kommentert, for jeg la ut en Paradise-vloggen i dag, og det var veldig mange som bare, hva faen, du må jo være på Paradise, det hadde vært så kul, du hadde vært på Paradise, hæ, det hadde vært så amazing. Ja, det hadde vært gøy liksom, men nei. Men takk for at dere sier at det hadde vært kult, at det hadde vært å lage stemning og sånn. Jeg tenkte jeg skulle svare på et spørsmål fra Clara Hammond, eller Hammond eller noe sånt, unnskyld om jeg uttaler noen litt feil. Hun lurer på om jeg har mitt eget kjøkken. Nei, alle sammen har det samme kjøkkenet. Vi deler på alt som er her bortsett fra rommet. De er liksom private, eller så deler vi på alt her. Og så er det også veldig mange som lurer på om jeg kan ha vlogmas. Vlogmas, ja. Jeg skal kjøre på med vlogmas i år. Det er veldig sikkert i hvert fall. Men jeg skal det, så jeg håper at det blir bra. Og at dere gleder dere til det. Men jeg er nødt til å hoppe i senga. Altså, jeg er så ferdig. Jeg har forresten fått jobb i morgen i en annen barnehage, som også er langt unna. Men jeg gleder meg veldig, og jeg gruer meg også litt, fordi nye steder jeg jobber på er jo alltid skummelt. Men jeg vet at jeg er flink i jobben min, så da blir det sikkert bra. Jeg håper dere likte dagens vlogg. Den var litt kjedelig, for jeg har sovet mye i dag, og jeg har ikke gjort en dritt. Men jeg håper i hvert fall dere likte den, hvis dere gjorde det. Husk å gi den en tommel opp, og så snakkes vi igjen i morgen. Hei da!